Nei, vi starter grei. Du bare finner å knyte av fasen, du er ikke noen tro. Ta så knyt i buska der borte, Kato. Det er grana som står der. Ja. Nei, det knyter. Nå knyter han i armen, helt inn på armen. Oi. Vi har satt en skuter framfor. De hiver han i, så skal jeg faen med dra han til grensa. Ja, men nå er det ikke bare at du snubler og går på kjeften i huvet. Men få flere skuter i lag på der. Thank you.